Vi skal se på den ene kretsen i oppgaven om enkle diodekretser som skal gjennomføres på laben. Forarbeidet der var jo å finne ut hvordan vi venter at utgangsspenningen skal bli når vi måler den. I denne kretsen så har vi en ideell diode her og en motstand. I tillegg så har vi en spenningskilde, en likespenningskilde på 2 volt i kretsen. Som vi pleier å gjøre med denne type klippekretser, så finner vi først ut inngangsspenningen som gjør at dioden kobler om fra å lede til å sperre eller omvendt. Her kan vi betrakte dioden som ideell, og da vet vi at med en gang vi får en positiv spenning over dioden, så vil den begynne å lede. Det vil si at når inngangsspenningen her overvinner denne motspenningen, så vil dioden åpne. Og det vil si at transisjonsspenningen, eller denne overgangsspenningen vi ser på, det er 2 volt. Her er nå denne spenningen på 2 volt tegnet inn i figuren som en vannrett strek, og da må vi finne ut i hvilket område er det dioden leder og hvor det er han sperrer. Vi har allerede sagt at dioden vil lede i det området her der spenningen er større enn 2 volt, så vi kan ta og skrive her at det leder. Og under den stippete linjen her, så kan vi si at det sperrer. Da har vi nok til å kunne bestemme hvordan utgangsspenningen vil se ut. Her har vi da tegnet inn en linje der dioden går over fra lede til å sperre omvendt. Og vi har sagt at når inngangsspenningen er over den røde linjen, så vil dioden lede, og når den er under, så vil dioden sperre. Så vi tegnet nå loddrette linjer ned i utgangsdiagrammet, og de linjene er tegnet akkurat der dioden går over fra å lede til å sperre. Og da kan vi si at når dioden leder her, så er det ingen spenning over den. Det gjelder for en ideell diode. Og utgangsspenningen vil da være disse 2 voltene som ligger her. Så utgangsspenningen, den er 2 volt i det området der dioden leder, som da er mellom disse grønne strekene. I resten av perioden så ser vi at dioden vil sperre. Det ser vi også her av diagrammet. Og når dioden sperrer, så vet vi det at det går ingen strøm i den lukkete sløyfen her. Og når det ikke går strøm her, så vil det heller ikke være spenning over motstanden. Og det vil si at utgangsspenningen her, den må være lik inngangsspenningen, ifølge Kirchhoffs spenningslov. Så det som gjenstår da, det er rett og slett å kopiere opp den delen av kurven som ligger under den stippete linjen. For da vet vi at utgangsspenningen vil følge inngangsspenningen og være rent kopi av den. Så her har jeg da tegnet opp forhånd en kopi av inngangsspenningen. Og vi har da fått en skisse av V ut som funksjon av tiden. Da er det bare til å gå på laben og se om virkeligheten stemmer overens med teorien.